Sauda ei fjordbygd i Ryfylke, som også på kort tid ble industristed. I 1923 kom drifta i gang ved det amerikanske eideverket. Det ferromangan som lages i smelteovnene, et produkt som brukes til herding av stål. Billig malm fra Afrika, billig strøm fra Norge, omtrent ingen skatt. Sauda blitt en manganrepublikk under Union Carbide? Bedriftsledningen kunne utføre enskildtiltak og investeringer som amerikanerne gjerne så både gjennom fingrene med og stort på. Offentlig sømjebasseng som ble varmet opp av spillvarme fra smelteovnene. Billig husholdningsstrøm, byanlegg, bosstømming, brannvern, sykehus, skolestipend til ungene til de tilsette, tilskudd til hus og hyttebygging. De fagorganiserte fikk også sin skjerv gjennom relativt høye lønninger, men først og fremst gjennom et nettverk av sosiale ordninger. Veien vestover til Ropeid og fylkesveien østover fra Sauda til Røldal ble også betalt og bokført av bedriften. De gode tidene tok brått slutt i 1960. Reduksjoner førte til mange slags stress og press på de ansatte. Den første store streiken kom vinteren 1962. Sneen lavet ned. Isfiske på Saudafjorden ble populært både som matauk og tidsfordriv blant mange av de som var i streik. Denne streiken var lovlig, men streiken sommeren 1970 var en ulovlig aksjon. Det er en kjent sak at det i lengre tider hersket utstrekt misnøye med lønnstilhøver ved Omnhusa ved EFP i Sauda. Og ingen kan undre seg over at misnøye nå slår ut i åpen kamp. Fra 1962 til 1970 har produksjonen økt med over 100%, mens mannskapsstyrken er redusert med vel 23%. Både lokalt og sentralt i LO-apparatet hadde det vakt en viss oppsikt at en erklært maoist var blitt valgt til sekretær i Sauda Fabrikkarbeiderforening. Snart kunne pressen berette at Kjell Pettersen var Maos mann i Sauda. Den frykta kulturrevolusjonen var kommet til Norge. Avisene rydda forsidene. Sauda var hamnebyen til Peking. Ovnshusarbeidere streikekamp er etter 5 uker ført fram til seier. Streiken har ført til en sterk øking av lønna på hele bedriften. Ovnshusarbeiderne gikk opp i lønn fra 24 000 kroner i året til 31 000, med mulighet for å tjene mer. Streiken over etter 5 uker, og livet vender tilbake til det normale. Innbyggerne glade i Sauda, og dypt uenige i den negative pressen stedet hadde fått.